Det feilet. Velkommen til Telenor-ligaen. Det fortsatt runde 1, men I dag den store hovedkampen som vi har gledet oss mest til. Ekstrem og XMG I går. Litt som forventet. Finalen fra vårsesongen. Nei, fra høstsesongen. Fra vårsesongen. Det ikke bare bare. Fra en sesong. Og da det her det perfekte øyeblikket å spørre, hvem egentlig du? Nei, Julian Dogstedt-Nash. Kommentert mye StarCraft for Game.no. Nå utvider meg selv ut her til League of Legends-miljøet. League of Passion. Mitt navn, Eske Rungen, går under for noe fairsom. Vi har tenkt å bringe dere første rundes hovedkamp her I 95 000 kroner som skal fordeles til Nordliga-sesongen på høstporten, der finalen skal utspilles på Spillexpo når vi I november begynner å nærme oss den tid. Og I dag, Celestial Gaming mot Lions elektroniske sportsklubb. Mange vil jo regne det her som storkampen, som sagt, fjorårets finale, fjorsesongens finale, og da kan det godt hende at det blir årets også. Altså, hvorfor ikke? Det her to lag som, det ikke så store endringer som har blitt gjort siden de spilte vårsesongens finale, men det har gjort en endring. Og som det kan se ut som, så skal jeg bare få bekreftet fulle navnet til han som da byttet inn. Åh, det så vakkert! Det Fordi så vakkert. De spillene som bytta ut, XLI, dessverre ikke å se lenger fra lagoppstillingen til Celestial Gaming. Der har de hentet en ny support. Navnet hans kommer vi straks tilbake til, for det en kjenning som skal spille AD-carry I dag, nemlig Prebs, som spilte for BX3, deler av forrige sesong. Velkommen tilbake igjen til Prebs, for så vidt. Enda en nordlending som skal ta steget tilbake inn I TV-Nord-ligan. Fornøyd med det. Men supporten, kanskje det mest fantastiske navnet vi noensinne har sett I TV-Nord-ligan. Min favoritt I hvert fall. Nemlig Magne Johan! Og vi gleder oss til å se at han skaper plays over høyre til venstre. For navnet hans tydeligvis Magne Molteberg. Ikke tydeligvis, det Magne Molteberg. Som gjør meg bare enda mer glede av at han faktisk har ingame-nikket Magne Johan. Tydeligvis med to mellomnavn, men nok om det for den tid. Lions skal spille mot CG I dag. Julian, du har satt deg litt inn I selve kampen. Hva synes du om de her to lagene? Nei, det jo, altså, Lions, favoritten fra fyrsesongen, nok favoritt I år også. Har veldig, veldig sterkt individuell line-up, har bra lagarbeid, og de ganske solide over hele linja. CG, også veldig kjent for, I hvert fall en periode, har en veldig, veldig sterk mid-to-late game teamfighting. Og det kan hende at det der de kommer til å sette inn fokuset I dagens kamp. Ja, det spørsmålet om vi faktisk får se dem ta eller ikke, for det spørsmålstegn ved CG som line-up med at de har da byttet inn det vi trodde skulle være en, for dem som har sett artiklene som skrev på Gamer.no der vi prøvde å spå, eller det var våre forfattere har prøvd å spå hva utfallet skal bli av sesongen. Der står Cheesy oppe på lagoppstillingen. Det at den der Prebs som spiller AD-carry, ikke support, hva han egentlig gjør. Tilser at det mer usikkerhet rundt line-upen, men forhåpentligvis så betyr det at de har valgt det sterkeste line-upen de kan. Og hvis du lurer, vi spiller på 5-16 live-patchen som går an med siste hotfixene på Darius og tilsvarende. Kraftige buffs der til Juggernauten selv. Ja, altså, for å si det sånn da, nå når vi går inn I Pig & Ban, tror du det som Lions her, som har tydeligvis valgt seg også et enda penere enda mer voksent selvfølgelig, riktig på en måte å beskrive det på navn, X-Noscope XX, selv til Dipsy, har vært glad I å spille også Juggernauts og den type carry topliners. Skal ikke se bort ifra at vi får se en av de nye redefinerte topchampsene her I dag fra Dipsy. Og det hadde ikke overrasket meg veldig. Lulu første band som går ut, og det her nå jeg spent for Celestial Gaming. Hvor legger de fokuset for Lions? Såpass mye sterke individer, du nevnte. Hvor legger du trykket? Hvem bander du ut? Hecarim, Kalista, første valget. Kalista. Mot Sifista. Men altså, det fordelen med å være så sterkt individuelt line-up som Lions har også. Hvem skal du bande mot? Og det jo alltid vanskelig. Da kommer man til å bande kanskje heller med at du legger opp en egen utrolig spesifikk teamkamp, og så bare bander du ut de som kom til det, eller kjører du spesifikke bands mot sterke spillere I Lions sin line-up? Og det her veldig spennende. For den første av de nye juggernautene, ikke Fiora direkte en juggernaut da for seg, litt før den gruppa kom inn, bandet ut fra Lions på Blueside. Ja, men så, to av The Carries, og så Darius da, siste band. Han har sett tydeligvis litt på den her XX Noscope personen sin siste match history, for det inkluderer mye av den her, jeg velger å kalle det litt sånn halvbroken
jeg på denne også. Jeg har spilt en del top lane mot den, og det er ikke noe artig. Ikke noe artig når du tror du har drept han, altså plutselig healer 15 liv og gjør halve HP-en din i skade i tillegg. 15 liv? Det hørtes ekstremt. 15%. Det ble mer riktig. 15 liv er ikke så mye. Første valget her da. Du har muligheten til å få det første valget til alt det som er på Blue Side. Det er ikke mer grunn til å gå mer inn på det. Men hvor er det de ønsker å ta det? Ofte tidligere så har vi sett dem gå for jungle first pick. Det var mye av det, i hvert fall når vårsesongen sto på, så handlet om å få de virkelig sterke junglerne med nå. Elise har tatt steget inn igjen, blant de aller aller beste. Litt mer variasjon som man kan prøve seg på. Og da får norsken Thresh. Jeg er meget fan. Ja, det... Altså, han er jo... Norsken, han er jo en av de som... Bare for at jeg avbryter det. Men han er en av de som sitter mest ofte i Twitch-chat når ting foregår ut under sendingen. Han er glad i å påpe siden han spiller Thresh. Hva som han synes er bra og dårlig Thresh-play. Så... Det er mange NA-hooks, ifølge han. Ja, Tore Hoel, han får stille opp noe, ass. Hvis ikke han er klar å gjøre det han skal gjøre i dag, da får han nok høre det, kan man si. Ja, det kan jeg trygt si. Spesielt hvis det er Aatrox som faktisk skal spilles ut. Ramus. Ramus. Jubel har spilt den tidligere i flere prank-matcher. Vi har sett litt på han spille ut. Fungerer for så vidt meget godt, spørsmålet om han har sett litt på Spats i video. Han har jo den OK Go, hvis du skal... Fan av den sangen. Ja, jeg synes det. Spats er kjempekul. Jeg innser at noen kanskje synes det er barnslig, men jeg skal stå frem ut av Spats-skapet. Jeg er ekstremt dudes-fan. Skal vi se da. Tristana. Ikke noe overraskende sånn sett. Prebs har vi ikke sett så mye av, siden han ikke følte opp lenger i BXC-lineupen. Så Tristana, ok, hans preferasjon, kjempegod av The Carry. Fungerer veldig godt med en sånn Tower Buster med virkelige krefter. Også for teamfights og tilsvarende. Det er jo den utility-mon som virkelig står frem hos Tristana, er jo nettopp den sjansen du har til å ta ned objectives, altså, ta ned towers, for å bare smelte dem. Spesielt litt. Altså, absolutt, dessverre ingen Rammus, da. Nei. Det er litt trist. Rek'Sai er en jente vi er mer vant til å se på Drift enn Rammus, sånn sett, av god grunn. Drift er liksom litt bedre, og har muligheten til å, hvis du ikke dør, faktisk alltid være ute på mappet. Ikke så verst. Men vi ser en annen jungler som Skarner ligner litt grann, på Rek'Sai. Utseendemessig, litt sånn insektoid vibe der. Men ja, Skarner etter de siste hotfix-buffsene... Nei, jeg ble faktisk nerfet, fordi han var så sterk. Jeg vil si fortsatt, han er ganske fortsatt sterk. Diamonds are forever, my friend. Sant det. Og ja, de låst inn, sammen med Ahri. Ahri er jo forhåpentligvis ikke veldig overraskende. For Zhandia, så synes jeg det handler mer om hvilket mega-aggressivt alternativ er det han velger denne gangen. Og Ahri er en litt sånn kombinasjon. Ha muligheten til å gå fullstendig all-in, prøve å tower-dive, få av den lille charmen, og kan være litt mer forsiktig. Buffen er vi mer vant til å se på sånne type champions, som Viktor, mulig til å spille defensiv, og da har vi bare meget gode oppvisninger på Viktor, forrige halvdelen av sesongen, mot slutten spesielt. Vi låser inn også en Braum her. Sammen med Tristana. Bra. Braum er alltid en fin champ å ha, som når du er en AD carry, altså. Man må være fornøyd når man får den backupen. Ja, det er meget sant det. Og da ser vi Garen som ligger og lurer. Kan det hende at vi får se den for første gangen? Utenkelig. Ikke etter den nye rebooken. Ja, vi har enda ikke sett Telenor i Norge prøve seg. Nå har vi selvfølgelig fått kun én rundekamp sånn fra Telenor-ligaen, men jeg har ikke sett veldig mye av det de har trent på heller, som har vært Garen sånn sett. Nei. Så om det skal vise om Garen topper inn eller ikke? Han har blitt en litt merkelig kjent da. Han har fortsatt kanskje til og med en enda svakere laning phase enn det han hadde før reworken, men så er det på grunn av Ultimate Passive som gjør at han gjør true damage mot DS, mot villain da, mot et spesifikt target. Det gjør at han plutselig klarer å få av kills likevel. Og det er litt sånn... Det er fortsatt litt spin to win. Ja, det er fortsatt mye der altså. Så er det en ulten som skal poppe opp og vise fram. Hvorfor dør du? Gangplank! Blir også veldig populær i den nyere meta. Han har en fantastisk wave clear med barrel, så... Ja, veldig AD heavy champ. Han må vel tørre å påstå. Ditchy synes jeg vel godt fornøyd også med at han skal få lov til å plukke opp gratis assists rundt omkring på kartet når lagkameraten prøver seg på ting. Zhandia prøver å dive. Her går du. Can barrage, og så virkelig få med seg et par. Kanskje til med en kill eller to. Så du kan nytte med ulten da, helst. Unntatt det at du faktisk kan oppgradere den på tre forskjellige måter.
kan gi movement speed buff til et lagkamerat. Du kan få en stor burst i starten med en cannonball i midten, eller så kan du ha høyere frekvens på skuddene. Så det er forskjellige valg du må gjøre der, men det er ikke som man ser avgjøre kamper og hvordan valget det er, det er bare litt detalj. Detaljfinesse. Og det som sånn sett er veldig spennende også da, er jo hva slags counter-matchup har ønsket å si Maokai. Det er jo faktisk forberedt smålig Maokai nerf i foran neste patch når den skal komme. Det har vært i hvert fall på PBE. Han har fått ultene sin helhetspris da, timet litt opp med at det er mye lengre cooldown på når han skal bruke ulten sin Maokai. Men det er det enda ikke på live. Det er selvfølgelig Gangplank, og vi har sett hvor sterk han kan være. Bannet ut begge kampene fra BX3 og XMG. Det vil jeg ikke se Gangplank. Vi får se Piraten ta seg inn på Summoner's Rift. Hva synes du da når vi ser over hele lagoppsituasjonen sånn sett? Lions er jo rett og slett mye basert rundt at en av tre spillere skal greie å få et pick for å greie å starte teamfights. Det er klart ganske høy burst der, og spesielt med Skarner som kan velge seg en god bit og dra han ut av venngjengen sin. Det gjør at du kan få en god start på en teamfight. Det var det tristeste analogien her, du tror jeg sånn. Ta med seg en god bit, en god venn ut av venngjengen. Skulle nesten vært av Mumu, bare så ekstra, litt ekstra tårer dukket opp i det han ble plukket ut. Eller kanskje til og med står i vennekretsen. Ja, Mumu endelig fikk seg venn, så blir han tatt vekk. Jeg sier, stakkars lille Mumu. Det må være et trist liv å være Mumu, da. Leve tusenvis av år uten å ha noen venner, bare helt i mørket. Det er til og med laget en sang om det, det er så trist. Betyr det her at du har lyst til å synge for kommer ikke for full Twitch-chat? Kommer ikke på tale. Vet du, har en gitar hjemme. Egentlig så burde jeg og Twitchet bare hente en gitar fra mitt, så en gang så tvinger vi deg på lufta til å stå ut i full stram og vise fram sprangende Tromsø-stemmen. Det er ikke Tromsø-dialekt på engelsk, vet du. Det er ikke sånn det funker. Oi, så du våger å si at du skal bare ta på engelsk? Det er jo en engelsk sang. Ja, det kanskje. Men vi kan sikkert få noen til å lage norsk tekst. Det har sikkert ikke blitt noe problem. Vi kunne sikkert fått norskeren også til å være med og skape litt spennende språklig ordbruk inn i den teksten. Trista Mumu har ingen venner. Men lagene er klare for oss. Vi begynner å nærme oss det som skal være den første kampen mellom de to av de tre store forhåndsfavorittene kommer inn for sesongen. Det er lag vi forventer mye av, som jeg tror også alle som ser på forventer veldig mye av hvordan de skal fremtre. Og ved første anledning nå over sommer, så er det spennende om det er ryktene og det man ser på når man følger de her ulike som streamer. Det er veldig mange av de her personene som streamer mye. Det er det. Spesielt Boffen streamer Boffen har vært mye på. Helt. Veldig mye. Flere av de andre som også gjør det. Så får vi se da. CG, de har jo en stor fordel for seg. De har jo lagt inn en coach foran sesongen. Ja. Det er ikke veldig vanlig vi hører, selvfølgelig. Det er helt sikkert flere lag som har lagt inn coach, men vi hører ikke så mye om det til vanlig. De bruker å holde litt bak kulissene, men CG gjør det. Her har de er veldig flinke å fronte det de gjør. Også fronta det at de har tatt inn tidligere ekspertkommentator Smiley Guy inn i coaching-staffen sin, og det, vi får se hvordan det utspiller seg. Jeg er veldig spent på å se om du da får se den der taktiske rotasjonsbalansen. Smiley snakket veldig mye om rotations, han var litt på en måte klister på akkurat det. Så jeg er spent nå da på om det som også er the coach, den gamle eksperten, det synes jo ikke å ha Smiley med oss på desken fortsatt. Men jeg håper i hvert fall at hvis det kommer til noe finaleoppgjør, og man begynner å se etter om vi skulle kunne ha hatt en ekspertdesk, så er Smiley virkelig en av de vi skulle hatt med oss til å gi litt mening av Yamato-style, rett og slett. Yamato-Ken-style, til å få si ut hvorfor laget hans er det beste, og hvorfor de andre bare er scrubs, og this patch is my bitch. Har du lov til å være bias nå, Aron? Selvfølgelig. Nå har du et lag, og du har tatt inn i en klubb. Da har du lov til å slenge ut så mye tull du bare vil på Twitter, eller hvor som er. Og foran seg nå da, det er jo det første beviset på om man har muligheten til å trash-talk eller ikke. Kan man gå full loco-doco, eller må man stå igjen med en 3-0 Snapchat som virker veldig rart frem for fansen etterpå? Det var litt fløyt. Loco-doco har... Han spiller et høyt trash-talk-game, det skal han ha. Jeg respekterer det. De lager videoer på forhånd, da. De setter seg opp for failure hvis det... Men jeg respekterer det, at man står hardt i. Ja, det må jeg si, det er veldig... Man går for det, og så står man igjen med bena på bar bakke, men får mot det at man har prøvd. De trodde vel kanskje de skulle vinne, og spesielt når Reginald sier at han skal si opp som coach hvis de taper. Så taper, ja. Og så taper de 3-0. Så hvor er denne coach-sparkingen av Reginald? Kom deg ut, Reginald. Kom deg ut. Wow. Personlig så liker jeg TSM og TSM. Vi kan få en del av TSM-manis, så... Ja, det er sant, Jeg synes Reginald er en fantastisk flott fyr. Jeg vet ikke hva du snakker om her. Sell out. Det er bare meg.
bare det. Vi er veldig nært å være inne i kamp nummer 1. Endelig på tide at man skal få se de her lagene få kjempe seg ut mot hverandre. De har møtt hverandre i 5-5 og når de har trent, men det er ingenting som blir helt det samme som når de faktisk går ut mot hverandre direkte på Summoner's Rift. Det er litt interessant det her med at tidlig phase blir litt grann endret når Skarner er på mappet. Du har de pylonsene, og de må du, eller du må ikke, men det er en fordel å ha kontroll over dem. De gir veldig mye movespeed og attackspeed til en Skarner, pluss at du får litt gull hvis du tar dem. Det spørs om faktisk lagene endrer litt grann worldgame sitt, og heller går for å få kontroll over de pylonsene. Ja, så er jo Lions med frem for å prøve seg av mye sjelås. Pinge veldig langt frem, for jeg må flashe unna her helt til å begynne med, fordi han... Det var en litt uheldig alt-tab, kanskje, der i CLO. Det kan man si. Skulle sikkert sette på den perfekte hype-sangen. Åh, gjorde det litt for sent. Sett på Pirates, og så innså han ikke at... Nei, jeg spilte ikke Gangplank! Men ja, det her hele... Hele CG og Magen Johan... Magen Johan! Har på seg wrestler-skin i tillegg. Jeg bare ser for meg Magen Johan. Altså, jeg ser... basically John Cena foran øynene mine. Bare med Magne Johan, han begynte frem armene og bare... I am Braun! Det er perfekte valget å starte sin karriere ut på, sånn i kompetitiv kamp, og bare... Med wrestler skin, Braun. Jeg håper han har barten hjemme til å kunne stå bak det også. Jeg prøver å måle litt frem mot det som jeg håper er Magne Johan. Jeg prøver å bli en Magne Johan, men jeg innser at... Jeg kommer aldri... Det greier ikke å utvikle seg helt til det punktet der jeg kan kalle meg selv en stolt Magne Johan. Altså, du valgte jo et ganske sånn... standard, sånn halvkult gamernamn som Fearsome. Men Magne Johan har rett og slett bare gått for det fantastiske, det ekstravagante. Rett og slett, Magne Johan. Jeg bøyer meg på bar bakke, rett og slett, for hans oppfinnsomhet og fantastiske kreativitet å finne. Det er faktisk et halvt lane-swap her. De venter veldig lenge før de skal vise seg fram mot topside her, Prebs og Magne Johan. Og jeg er veldig spent på hvordan Celestial Gaming skal svare på det for Magne Johan. Han er rundt og følger med de andre. Prebs skal få være helt alene i toppen og plukke opp experience det. Her er det Smiley som kanskje har vært med og hatt i flytelse med Nesia. En bra rotasjon her, ja. Jeg liker det når lag viser seg fram rent strategisk for første gang. I tilsvarende mulighet for sånne her, at man da, ok, dere har ikke sett hva vi har gjort i sommer og trent på. Kanskje dere har følt med et par kamper vi har spilt på 5v5s. Dette er en hemmelig strat, rett ut game 1. Og det ser ut som det har gitt en grei start til Celestial Gaming. Vi ser nå, nå begynner pylonsene å bli contestet. Altså, jeg blir litt utskrevet, for her ser du at Lions så satt litt ut, de pushet inn første wave bot lane, og så springer rett topp, men der kommer wave også til å nå rett fram mot tårnet før de faktisk når opp, og jeg tror ikke helt om Dipsy vet hvordan skal det gå inn. Her ser det to mann som ønsker å dytte inn mot tårnet, så da, Biffen, må du kanskje følge for å prøve å holde det tårnet i livet. Så i hvert fall pings her fra Alliance, men de er egentlig ikke i posisjon til å kunne forsvare der, og det... Nei, men når det er fire mann under her også, så her kjenner de i underkant av tårnet har mulighet til å låse dem helt av. Men ja, da må dere bevege dere ned fort der, ja. Der kommer bevegelsen ned. Da er det plutselig litt vanskeligere. Her ser de begynne å prøve seg da. Og det ser ut som kan bli en veldig stor teamfight her med ESIA. Der kommer teleporten med Diffen. Da flasher unna Magne Johan, følger etter. Det gjør også alle, og det er first blood. Rett over på jubel. Da er det plutselig fortsatt 4-3. Ikke så mye HP som er nede for... på CG, og de har fortsatt mye damage output. De kan ta fortsatt mye skade også. Lions er tatt helt på senga av bevegelsen her til Celestial Gaming, og meget smart sett. Det er Magne Johan der som starter det hele. Bevegelsen er undergangt av tårnet, sitter og bait. Følg med, kommer de ned her? Du trenger dem virkelig til å følge. Hvorfor er det ingen botlane? Med der med en gang. Det er Magne Johan, og Prebs fanger litt grann ut, men det var mer enn nok til å holde seg trygg der. Og helt fint. Så har vi et lite øyeblikk der ting roer seg litt ned, men det er selvfølgelig en stor forskjell da på hvordan det ligger. For Jungler har 400 gull allerede, og det er fra 1400 mot 1000 i favor Jubel. Og du vet Jubel elsker når han får en delelse på sin motstander. Han setter praktisk talt sett teltet sitt opp og koser seg i biffen sin jungel. Og også med ned mye HP fra det topptårnet, så... Jeg kan ikke se bort ifra at det kommer et raspley der, kanskje med Tristana som bare... Her kjenner han på Sandia. Sandia får en fin charm, men det er mye damage også da. Dessverre ingen Ignite som står og tikker. Da buffen sitter bare med cleanse. Ikke fullt så lett, men... Og de slås hardt mot hverandre her, de to lagene i topplane også, så er det en ganske god fight sånn mellom hverandre. Ikke helt noen kills der heller. Men det er Celestial Gaming som setter et meget høyt trykk på kampen.
veldig, veldig spennende start her. Og det, ja, det virker. Altså, når man får en god start mot et lag som Lions, så kan man faktisk da kanskje klare å snowballe det ut. Altså, det er jo fortsatt Lions, de er veldig, veldig gode, spesielt i sitt aggressive spill, men når de da får snudde mot seg, klarer de å holde hodet kaldt og reagere riktig? Får bare vente og se på. Her vil man jo ha den hentet litt ut, Lions. Lukter litt på muligheten til å prøve å straffe litt tilbake igjen. Jeg vet nok at hvis det er to stykker som blir litt irritert på at motstanderlaget plutselig skal ha en liten ledelse, så er det nettopp Norskeren og Sifius. Jeg ser etter de mulighetene, men 1000 gull nesten allerede i favor Celestial Gaming. Så er Gangplank mot Maokai-fighten der nede. Ligger en liten lur barrel der, men får faktisk vision om den med hjelp av saplingene sine, så det er ikke like lett for en Gangplank å få de her super overraskelsesmomentene. Nei, som de kanskje... mellom de to spillene her, jeg antar at Miss Yellow har sikkert både spilt og møtt såpass mye Gangplank i solo queue at han er forberedt på hva en kan gjøres, men Gangplank har såpass mye damage at når det da kommer til det, og du har muligheten til å bygge deg opp på 2-3 AD-items, da gjør du mye damage i teamfight om du bare får av en barrel, uansett om det er en overraskelse eller ikke. Det er jo den cooldown i starten, hvor lang tid det tar å tikke ned for en barrel, som er den store forskjellen på hvordan du spiller det early game og hvordan du spiller det mot mid- og late-gamen. Så det blir jo, man må liksom overraske litt mer tidlig, men mot slutten av gamet, da tar det et halvt sekund, og så kan du bare skyte en barrel og få av massive damage. Nå roer det seg litt ned her når de begynner å se videre. Ja, Jubel og Sandy er møtes litt på midten. Skremmer hverandre bort. Jeg ser jo biffen da også. Jeg viser frem litt mot topside her spist fra hans del. Så er det en god liten chunk og får bare bekreftet at ok, der var det en pink ward. Og sagt høyt og klart til Celestial Gaming, hei, her er jeg. Her er ingenting som befinner seg til å skje akkurat nå. I går så vi ganske heftig press mot Objective som Dragon. Virker ikke som noen av lagene har noen tanker rundt det nå. Ingen to wards er litt på underkanten, men ingen har brydd seg noe spesielt om Skarner sin pylon der. Det var jo nesten spesifikt BX3 som la mye av taktikken sin går opp mot dem. De skulle dytte på Dragon, de skulle prøve å dytte mot denne Aspect of Dragon-buffen veldig tidlig for å skape den trusselen. Og kanskje litt grådig, men MyXNG var ikke i stand til å klapse eller prøve å gi noe svar på det. Men her er Celestial Gaming som helt fra start med lane-swappet. Jeg vil ikke si at vi skal sette vårt tempo på kampen. Jubel skal prøve seg her top lane. Jeg vet ikke, jeg ser ut om Norskeren og Sifus har lukta at det kan befinne seg en liten jubel på topside. Ja, spiller forsiktig her og bare plukker av de creeps som de skal ha. Jubel sitt fortsatt å vente. En tålmodig mann. Så kanskje det går. Meget tålmodig. Her viser derimot Magne Johanne fram at her er det hoppende inn en person. Det ble litt for enkelt. Han ble hentet under tårnet også. Han har brukt W. Han er nødt til å komme seg helt tilbake. Et touch, det er faktisk Dipsy. Dette var det vi så etter. At han plutselig da... Oi, det skjer action et annet sted. Og Krebs også. Det er ikke teleport. Han har flash, jubel. Han er lav, Norskeren. Det var vel ikke helt koden. Så det er et sekund til. Og det er akkurat for langt unna. Nei. Det var jo til og med snakk om assist da, men nei da. Dipsy, han vil ikke ha noe assist. Han skal ha selve killet på last hit der. Hadde ikke blitt et kill heller, tror jeg. Jeg tror han hadde kommet seg unna ganske greit. Magne Johan hadde ikke den ulten kommet inn. Dipsy er ikke en mann som lar andre få gull når han har muligheten til å gjøre det selv. Spesielt når han har en carry. Oi, har en pirat. Det var en enda bedre vri. Åh, det er så pent norsk. Han faker bare, men har du da en? Han har akkurat ikke nok mana til å få flere rett etterpå. Det var pent! Det var ikke en NA-hook. Det var en god QR-hook. Når man spiller høy Twitch-chat-game, da må du vise det frem etterpå på... Det er ikke sant, ikke sant. ...i Solo Queue at du har muligheten å vise det frem. Jeg ser på alle dere moderater rundt omkring i Twitch-chat. Man kan svare på at man har et høyt game. Ikke alle som er med i Telenor-ligaen som også er med i Twitch-chat, for å si det sånn. Mange får lov til å sitte der og være veldig, veldig anonym. Nei, det tror jeg du tar helt feil. Jeg tror faktisk nesten alle som er med i Twitch-chat spiller i Telenor-ligaen og er på det nivået. Men det er det kanskje bare jeg som har en større kjærlighet til Twitch-chat enn du har, kjære Julian Dogsledder. Det var en tabbe. Tabbe? Nå lot du meg få Twitch-chat-kjærligheten, det vet jeg. Jeg elsker Twitch-chat. Wow, it's too late now! Det er du som kaster meg under bussen her, Eskild. Wow, det stemmer det. Første runde, jeg må plassere denne kjærligheten tidlig. For lagene derimot, så er det spørsmålet hvem av dem som skal ta kjærligheten. Jeg føler CG
det er noe at man ikke helt greier å følge opp det presset man gjør tidligere, at man tar et par tidlige bevegelser. At elskene har prøvd å presse, si at de har snudd lensene tilbake igjen, dytte botlane sin tilbake, for da å ha muligheten til å skape tidlig dragon play. Prøv å utnytte at du har en liten gold lead, til å prøve å skape enda flere teamfights med oppå hverandre. Men det her også tempoet har tatt seg veldig ned. Ja, det er også det med at Gangplank ligger i botlane. Det gjør det utrolig vanskelig for... Og så jeg kan pushe dem inn. Vi ser topp at det har vi gjort et play. Det ikke langt unna heller at de får med Figgis. Det det dorskeren som har et meget fin dark passage for å få dem... For å få kompisen sin rett og slett i trygghet. Biffen er også da, for å stille opp. Han ønsker å følge jubel rett og slett av hvilket som han har bestemt seg for. I stedet for å stå her på goldleden. Han har faktisk... Biffen har tatt tilbake goldledelsen fra jubel. Fordi jubel har brukt såpass mye tid i lanes. Og han har 9 med CS. Han har kanskje 3 camps ekstra med han. Det er bra, jeg sier. Altså, hvis man kan... Det var en ganske stor ledelse også. Ja, 400 gull. Mm. Så det har fordelen til å... Hvis du greier å være så grådig du kan, men fortsatt få svart mot større. Nå har jeg vært litt heldig da, med at Jubel prøvde seg på en gang på toppen som ikke gikk. Og da han ventet i busken veldig lenge, og så kom tilbake uten å få killet, sånn som nesten holdt på å bli et. Så for Jubel, i hans forsvar, så kunne det med goldledelsen vært veldig mye større, om bare de små bitene hadde gått Celestial Gaming sin vei i stedet for. Det var et litt sånn halvruske play. Jeg prøvde å bruke ledelsen til å få en enda større ledelse, i stedet for å holde på ledelsen, men det er en ærlig sak det. Denne gangen, altså, det står jo respekt av lag som prøver. Ja, ja, helt klart. Og det virker jo som sagt, CG er de som har lyst til å ha, de har lyst til å ha momentumet, de har lyst til å lage playsene, og det kan nok være absolutt det som trengs mot et lag som Lions. Det er jo veldig likt veldig mange steder på kartet. Det stedet der... Man kanskje ut fra forrige sesong skulle anta at det var Sandia som hadde en liten edge ut mellom de to. Så det er Boffen som viser at hard trening hele sommeren gjennom, det betaler for seg allerede. En liten ledelse, og det er på Victor mot en Ari. Så jeg kan være meget fornøyd med noen når hekskårene hans er oppgradert, og han ikke skal ha en vanskeligere jobb nå med å holde den CS-differansen lik. Ser her at Berlsen går ned for Dipsy i bot. Får mange, mange gullmynter der, og der går dragen ned. Det er akkurat sånn som jeg liker det, at Celestial Gaming fortsetter det å dytte seg mot objectives denne gangen. Ser ikke ut som Lions ønsker å svare opp i det hele tatt. De har fortsatt hatt Dipsy i denne botlane for å plukke farm, og han har gjort en god jobb for det for så vidt, men Maka har også fått med seg mye, forholdsvis mye farm i forhold til det som Dipsy har fått. Så det at han da presser inn mot dragon og tilsvarende. Her ser du Jubel kommer rett inn og uten å se at Biffen faktisk står og venter på den jungeren, og feiler på flashen sin også dessverre! Og da Sandia er han som skal få den, Biffen, han venter, henter med seg Miss Yellow over veggen med å vente såpass lenge. Her kommer Dipsy. Er det nok da å få den stønnen av? Jeg tror Lions dem blir litt forsiktige, og Dipsy dessverre. Da kastet det bort teleport til advantageen. Skal prøve seg da, for se om vi ikke kan få et tårn for det. Henter Miss Yellow, du var litt langt fremme. Ikke helt nok damage, jo da! Norskjern skal få den Igniten. Som faktisk stod tikka ned det aller siste på det. Rebs er i botlane samtidig og pusher ned tårn, så det er Lions nødt til å ta seg av. En tør nok med for å gå ned, men tør nok ikke å gå for det andre. Han har vært hakke grådig. Samtidig som CG igjen pusher ut midlane. Igjen et kill der for Lions. Ja, det er 83-1. Ikke helt bevisst der jubel på hvor Biffen befant seg hen, og dessverre da med ikke ha nok wards utplassert til å kunne følge hans bevegelse. Mm. Og ikke heller ha sikret med seg. Jeg lurer på om det... For er det ikke sånn med Skarner at når man ser portal tatt, så vet man hvor Skarner er på mappet? Fordi man ser at den blir tatt. Jeg er ganske sikker på at han gjør det. Jo. Jeg tror også man gjør det. Så i så fall så teleporterer han seg jo på et sted der han vet at her er den krystallen som nettopp har blitt tatt. Skarner er i nærheten. Ja, ja. Jeg er ikke 100% sikker, for så vidt, sånn scrub som meg. Altså, man ser det på minimappet, uansett om man har vision på det eller ikke, for å si det sånn. Så ja, man vil få vite at... Hvis du da følger akkurat nok med, så vet du at den er der. Kanskje han bestemte at her kan vi ta en fight, og så følte ikke laget helt opp sånn som han hadde tenkt det skulle gjøres. Men i så fall er det jo kommunikasjonsfeil. Ja. Jeg tror ikke Celestial Gaming har gjort den feilen. Jeg tror bare de ikke så rett og slett at Skarner var og ventet akkurat rundt der og prøvde å ta en camp selv. Og så var han jo heldig med flashen da. Det som er litt interessant også med å ha både en Rek'Sai og en Skarner i kampen, er at det blir faktisk en veldig, veldig travelt minimap. Både pylonsene og tunnelsene vises jo opp. Så det kan hende at man ikke ser det fordi man antar at det er en Skarner-tunnel. Ja, det lå jo faktisk en Rek'Sai-tunnel. Ja, det tenkte jeg nesten ikke på engang. Det er et poeng, ja. Sånn er det når Rito legger ut flere og flere ting på minimappet. Da blir det mer ting å holde følge med.
Garner, sånn sett Biffen er veldig spent for han ser noe hvordan han kommer til å gjøre det her i jubel. Er det han som har funnet norskeren, og han flasher med på direkten. Biffen er med. Så får ikke noe mer. Enda en hook. Ja, men det er ikke noen til å følge deg opp her, så... Ikke noe Magne Johan også er på saken, så du ser. Magne Johan er der, da. Da er det bare å løpe unna. Mørkt så lite. Ingen strønt, jeg klager han. Se på en posisjon for Vision med å ta Rift-bøtlen her, Prebs. Så skal ikke se bort ifra at de også kommer til å se verdien i å ta en drag nummer to og jobbe seg mot Aspect of the Dragon. Absolutt sant det. Det er jo den ene fordelen du har muligheten. Det som er utfordrende selvfølgelig er at hvis man da går... Gulledelsen har vokst. Det var så vidt seger foran til begynnelsen. Nå har det sakte med sikkert blitt 1,500 i Lions sin favor. Så hentet han tilbake da to... Blir det 2,500 der man har hentet inn igjen og tatt ledelsen på. Og når du ligger bak i form av gull, så... Da har Lions muligheten til å plutselig straffe deg veldig hvis man prøver seg fortsatt med å være veldig ivrig på Dragons. Det er sant, det er sant. For du får timeren nå, det er ikke sånn som før i gode gamle dager. Det er så oldschool, det er skrevet. Når man ikke fikk beskjed om motstanderlaget hadde tatt Dragons, hvis man ikke så det selv. Mye mer info man får, kanskje noen vil si gratis i det nye formatet. Der er det også med Rift Cutters, så... Tar ikke feil, så var argumentasjonen når det ble endret på at... Det skulle ikke handle om timerne. Det var ikke det som skulle være dekket for det kompetitive. Nei, jeg husker ikke helt argumentasjonen. Det var noe tilsvarende. Det er at de plutselig prøver å backe har blitt stoppet to ganger nå av Miss Yellow som vil være litt ekstra irriterende. Det finnes det ganske god følelse å deny en recall fra motstander. Eller ødelegge en barrel for så vidt fra Gangplank. Det er også en god følelse når han slenger den på den for å ta damage, så du bare, nei! Nope. Og det er enda vanskeligere når du er en Maokai sånn sett, som må helt i nærheten av tønnen. Som Emilie, da leker du med livet. Ja, det er ikke noe Lulu. Det var jo første bandet faktisk, Clients, strengt ut. Mm. Stor respekt der for det. Magne Johan, det var ikke fint det, en rakett. Få enda en titel, Rakettblokkeren. Det blir nesten for mange titler der. Og nei, det blir aldri for mange titler. Det blir litt grann som Khaleesi. Mother of Dragons. Queen of the Andrews, ja, det er så mye. Jeg kan ikke heller. Du tar ikke flere? Jeg tar ikke flere. Jeg ble nesten litt skuffet. Nei, akkurat nå så klarer jeg ikke å fokusere så mye på Game of Thrones. Når jeg kan fokusere på Magne Johan i stedet for. Se, der henter du deg inn igjen. Klart at det er frem. Riktig argumentasjon. Riot har nå lært fra deg. Sandbox, please. Please. Sånn er det. Se, nå, det her er det når Lions da ønsker å nå begynner å virkelig straff, sier jeg. Når de har tenkt at hun skal ta dragene, har full skaffet seg Vision rundt det. Nå kan han begynne å straffe hvis han skal begynne å pike fram for å få Vision. Nei, jeg liker det meget godt, måten Elias legger opp rundt dragen. Det er jo straff CG for deres egen taktikk. Jeg tror de kommer til å... De har pushet CG ganske langt tilbake. Hvis, altså, CG kommer nok til å prøve å stoppe potensielt Dragon-forsøk, men det er ikke sikkert de kommer seg ned i tide. Hvis de føler at det er for uttrykt å gå gjennom choken ned dit. For Lions, de står klar. Ja, nå har du selvfølgelig Rek'Sai, så du har mulighet til å se når noen beveger seg. Og her går de inn for en teamfight av stedet for. Litt husker hvem det går fra. Sandia har finnet rett på boffen, så har han nødt til å stikke helt ut derfra. Så det her Dipsy som gjør massiv skade på Spinner Base, og da ser det ut som Lions skal få lov til å rydde opp den ene etter den av Sandia. Hoppe over, men dør selv, for han helt greier å ta med noen. Boffen, det er Dipsyen hentet inn boffen. Det er akkurat som det er inn som trumfer Oen. Og da Lions skal hente fire mann for to. Gullhelsen fortsetter å vokse mot 2,500. Jeg tror både Drage og Tårn kan bli farlig for Celestial Gaming å ta her. Huvar kommer til å ta ned Tårnet for å rotere ned mot Dragen og to objectives. Og i tillegg på en 3-kill advantage fight, det tror jeg ikke de sier nei til. Veldig bra barrels der fra Dipsy. Det var mye av skaden som ble gjort. Veldig mye. Ja, vi så litt mer tilbake av den gode gamle Sandia der, og føler at han er greit at han er en carry selv. Han er forholdsvis squishy, men han er ikke redd for å hoppe rett på en Viktor. Også for lettere for å ta med Tristana for å holde de carryene som er så enormt viktig også. Det er veldig mange som ser ikke gjør det. Oi! Det er ingen av dem som treffer smiten faktisk. Heldigvis er det Sifu som sikrer seg den. Da får du et kill også for Rek'Sai, og Jubel prøvde seg på å ta sikre den tilbake. Norskjern henter fint med Sierra tilbake. Hvor tror du skal? Dumme, store tre. Ta killen også, hvorfor ikke? 2-1-3 på norskeren. Han har mye bra hooks i dag. Han har stått for trash-talken sin. Men nå begynner det å bli alle som kan gjøre. Men nå begynner det å bli utfordrende også for Lessel Gaming da, for nå holder de tempoet såpass oppe. De ønsker å prøve å ikke straffe Lions for at de skal ta Dragons og tilsvarende.
Da øker gulledelsen veldig fort. Jeg sa 2,5 til sted. Nesten 5. Bare nå. Det er jeg. Da begynner det å bli sudd sånn. Så er Prebs også. Her er sånn som Lions elsker det. Når de får bestemme trykket. De vet de har vision-kontroll i hovedsak rundt botlane og rundt dragon. Finn Prebs også alene inne ved steget tårn. Og se om Seger klarer å finne tempo sitt igjen. De hadde en fin tempo i starten. Klarer de å omsette tankegangen sin nå igjen og begynne på det på nytt? For de har helt potensialet. Jeg ser nå at enda et objektiv blir åpnet med at vi er over 20 minutter og Baron er oppe. Men å se hva slags plays er det de kan klare å få ut nå. Ja, nå. Jeg tror det gjelder bare å prøve å ta ned tempoet nå. Prøve å komme tilbake til at man bare får kontroll rundt. Ja, det må jeg ikke. Ikke la dem utnytte, spesielt på biffen, som nå har vanvittig mye gull. 1,500 i ledelse for hans del, i hans lane alene. Samme er det tilsvarende i topplane, der Dipsy sitter på vanvittig mye gull etter det teamfightet her. Clean game så langt for Dipsy. 8. Ja, det vil jo være 16 i KDA når du må gange med at du ikke har en eneste def enda. Så ganske sprø start for hans del. Og det er jo den ene vanskeligheten som Gangplank, en veldig squishy champ, er nødt til å komme seg ganske nært innpå i forhold til hvor lite han faktisk tåler, og det har virkelig Rips gjort en god jobb. Og det er jo sånn sett utfordringen til Lions her, etter hvert som kampen drar ut. Victor gjør massiv AOE-skade, har 3 squishy targets han kan blåse ut fra denne verden. Han kan komme til et punkt der han har muligheten til det. Han har vært veldig god farm hele veien opp, og han er den eneste. Jeg tror det er den som har mest gull, faktisk klart mest gull på CLC Gaming akkurat nå. Mange ganger klarer å hoppe unna tønn som holder på å sprenges. Du kaller det barrels, men det er vel egentlig et norsk cast her. Ja, det er. Ja vel da. Ok da. Ja vel da. Amma. Mister språk. Sakte men sikkert. Gjør vi det, fornorsker vi det. Skal få lov til det hvis vi vil. Så lenge vi har navn som Magne Johan, så er det greit for meg å si ting på norsk. Da synes jeg alt er norsk. Du kunne helt like godt castet på engelsk, norsk. Så bare kalt det. Det er viktige kriterier her for Celestial Gaming at buffen fortsetter å holde den gull i fransen, for han er sånn vanvittig mye av damagen når det kommer ut for sen tid, faktisk. Det holder han i livet også, at han har cleanse og ikke direkte annet, bare lane summoner, men at det var faktisk godt for det som er teamfight, ekstremt viktig også for det. Her er den vision. Må være litt forsiktig da, Misiello, for at norskene er på vei rundt, men han har full kontroll. Se på damagen der. Så sykt mye skade fra Dipsy. Da får de pushet ganske fort inn til tårene, og det gjør også at CG er nødt til å bruke en god del energi på å holde det topptårnet i livet. Sant det, presset er høyt. Og de ser etter noe Lions er jo i hovedsak, vi har holdt presset såpass høyt, toppe inn midlane. Sikre og prøve å få kontrollert av alle visionen rundt toppjungeren, så du da etter hvert kan begynne å true dragon. Sånn har du muligheten til å fortsette å, rett og slett, tvinge motstanderlaget ditt til å må ta fights, for de må komme fram for å prøve å se. Ta det. Er det vanskelig å hete Celestial Gaming. Det er sånn Lions liker å ta kontroll på kampen. Og det, sånn, altså, det å holde ledelse er jo i seg selv greie. Yubel plukket tilbake, og selv om han er i hovedsak en rå tank og utility for laget, så mye skade. Har mye skade. Har selvfølgelig ikke kommet til det punktet der han tåler veldig mye helt enda. Dipsy prøver seg fram med en liten no-scope, men det er litt cheesy det der, altså. Den gang ei. Får man av skaden her, så plutselig er alle i CG på halvt liv, og da må de være veldig, veldig forsiktige for et potensielt aggressivt dive. Her nå kjenner jeg et viktig minutt for Stress & Gaming, for nå roer Tiggs seg ned. Siphius går mot botlane for å plukke med seg farm. De har mistet bluebuffen, men dette er et punkt der du har muligheten til å springe gjennom toppjungeren. Prøv å få tilbake litt av vision. Det straffer seg litt at Jubel har gått direkte for Locket. Den trenger selvfølgelig mye magic damage som kommer ut fra Lions-draget, men det straffer seg å ikke ha muligheten til å få like god vision som de bidrar seg. 3 pink wards heldigvis blant medlemmerne som ligger og venter på seg, så de har muligheten til å slåss tilbake om litt av tempoet. De må nesten gjøre det nå, for om et halvt minutt så er Lions tilbake igjen. Her ser vi norske. Jeg ser at begge lagene driver og roterer litt topp, kanskje for å potensielt skape visionen rundt Baron da, for å ta det senere. Det er jo som sagt veldig mye damage i det Lions-draget, så det er ikke så veldig. Du må ikke jobbe så veldig lenge for å ta ned Baron, til tross av at de er rundt level 13-14, mesteparten av dem. Ja, det er veldig sant det. Det skal være absolutt være mulig for Lions på dette punktet. Så 40 sekunder til dragen kommer ned, så det kommer til å være 2 objectives på kartet samtidig. Og se hva som regner som det viktigste her nå. Spørsmålet for CG da er jo mye basert rundt
hva for teamfight kan vi ta? Skal vi gi opp dragen? Skal vi heller tvinge dem i en situasjon der vi da trade objectives, så at vi prøver å få midtårn i stedet for? Her ser du Dipsy starte opp. Han har valgt å gå for slow upgrade på sin egen ultimate, så det er en fin jubel og vanskelig fremstig av. Igjen jubel! Bomme på sin flash over. Da har Mies Yellow, du får tøft også. Begge tanks er borte fra Vessel Gaming. Og Dipsy kommer bak da også, får ned. Double barrel der, åh, gjør masse skade mot Magnus Johansson. Det er så vakkert å se på. Prøve seg fram for å ta med en, men nei, Dipsy får rydda opp Magnus Johansson. Siphius plukker med seg boffen. Løvene har bestemt seg for at Celestial Gaming ikke skal få lov å gjøre som de ønsker. Dette handler om dem. Går rett opp mot Baron Pit. Det er nok det som blir valget nå. Hun satt det ganske kort, Kulten Temmel, og nå så hun kan ikke ta alle objektivsene. Men Rek'Sai kommer med en ult. Jubel, har vel smite? Kanskje hun klarer å stjele? Jeg skulle ønske det var en måte å se hvilken upgrade Canbrush har fått, men jeg er ganske sikker på at det var slow-upgraden Dipsy hadde gitt på der. Den var såpass treg innenfor zonen. Det er slow-up uansett. Jo, men det er vel umulig å upgrade på en større slow? Jeg tror ikke det. Jeg tror det er snakk om defense. Det er kun movement-speeden til de egne allies. Det kan stemme. Egen movement-speed. Her er det som... Men Baron er såpass meta. Ikke sant? Men Baron blir tatt. Baron er tatt. Og Alliance. Ikke, jeg kan ikke engang si sakte, men sikkert, men jobber seg mot å ta den kampen der. På måten de kan best. Det er bra at du er ekspertkommentator og fanger meg når det blir feil. Det er flaut, han. Men her igjen ser Alliance, nå er det norske som skal prøve seg. Mies Yellow, vet du hva, han bryr seg ikke om at det er tanket som står helt der fremme. Så lenge man plukker én, så skal Asiama straffa mer, så han må være forsiktig på boffen. Har damage, men... Det spiller ingen rolle. Det er to raske, og biffen også. Igjen flasher fram mot boffen. To nye kills for Dipsy, som er på 5, 0, 10, 6 og 20 minutter inn i kampen. Og det som startet som en fantastisk start for CG, med gode takter, har blitt snudd om til noe som ser ut som en ganske klar overkjøring. Fra Leia sin side. Og her igjen da, jubel som er for langt fremme. Hentet tilbake Flay når han skal prøve seg gjennom tunnelen. Nå går alt feil for Celestial Gaming. Jeg skulle likt å høre på Komsammers nå, bare for å høre hvordan lederen innad i Celestial Gaming prøver å ta ned tempoet, prøver å holde med det, for å se her, Lions. Det er bare å gå rett for Nexus. Mange han dodger den. De sa han er level 5 mastery. Riktig det jeg mener. Det er kun det Mange han kan gjøre. Ja, vise seg frem, og Sandia går veldig lav. Prebs skal prøve seg. Får faktisk en Demis Yellow som tar den. Men hvis det er to mann i svar for det, og Prebs. Ja, du står såpass langt fremme, så han bryr seg ikke om at det er Nexus-tårn som skyter, og at det er en AV-carry. Han fortsetter rett gjennom. Kan hende at han går ned hvis han ikke er forsiktig. Nei, han skal komme seg med skilskyld. Han har bare blitt litt lengre, da. Ja, ikke helt. Nei. Har den W-en som gjør at han får increased movement speed, eller økt movement speed, og er litt chill. Det holder han i livet. 15 000 gull er det differanser nå. Det er for mye. Det er jo rett og slett den eneste måten å si det på. Man kan ikke bruke mirakel lenger for å beskrive hva som skal til for Celestial Gaming, så noe handler mer om å... Jeg vet at i StarCraft for eksempel, vi har brukt mye tid på StarCraft, så er det enkelte spillere som har hatt som ideologi at i de øyeblikkene der man vet at det her er sluttkjørt, da bare bruker man et par øyeblikk når man spiller ut kampen, men egentlig bare har tankene videre mot neste kamp. Diskutere for seg selv innad. Hva gjør jeg egentlig neste gang? Man gir seg selv rett og slett en liten ekstra lang pause for å tenke på hva man faktisk gjør annerledes. Hva man nødt til å prøve å endre på for å ta neste kampen, og det her er jo en best av to. Det betyr jo også at Sega har ikke teknisk sett sjansen til å vinne serien. De har sjansen til å få uavgjort. Ja, og ikke minst få uavgjort mot... Altså, det er et av de viktigste oppgjørene i sesongen du har allerede game 1. Mm. Eller runde 1 blir mer riktig av serien. Så det at de da skjer... Her henter jeg med Magnus Johansson forresten. Rett tilbake. Kontroll 5 også, og fikk opp mastery sitt, så... Oi, oi, oi. Så, selv om han er flink å se off, så må han være litt forsiktig. Der igjen. Jeg vet ikke hvis det her kanskje betyr at CG ikke har bestemt seg for hvem de skal ta. Kanskje de har sagt at det er sportsmanship som er kriteriet, at det er derfor Magnus Johansson viser seg frem litt ekstra. Viser seg frem for det norske markedet. Jeg har jo teknisk sett ikke det CG-merket for å navne sitt enda, så... Spørsmålet regner som offisiell ennå. Ja, det er sant det. Kanskje Cheesy bare ikke har muligheten til å spille i dag, så de har hentet inn... Subber i Sefer. Mies Yellow plukket ned av Sandy alene. Ingen magic assist på han. Det blir forlett jubel også. Meget fort som han går med. Da er tre mann som skal prøve å holde dem i livet. Ideen Hibbiter nummer to er på veiene. Bryr seg ikke om den gang. Her kommer Superminionsa. Torsleder, det er over. Det er veldig, veldig over. Og enda en hook går ned. Magnus Johansson melter bort. I det Turtaran går.
GG blir kalt av Dipsy litt før Nexus faktisk er nede, og når Prebs i tillegg blir borte, ja, da kan man nok si at vi er nødt til å bevege oss mot kamp nummer to. Surrender går ned. Ja, for... Klart det ble til Surrender der før Nexusen gikk ned. Det man kan gjøre er å få en dobbel eksplosjon av sin egen. Hvis man timer det riktig, så kan man få at det sprenges to ganger. Både blir drept og så Surrender etterpå. Det har i hvert fall vært sånn veldig lenge. Men for Stressil Gaming her. Det er mye bra å ta helt fra begynnelsen. Jeg regner med at jeg nå sender Smiley rett inn i laget. Prøv å snakke om hva som gikk veldig bra, hva som ikke gikk så bra, når det begynte å snu, og så da begynne å drøfte om, ok, hvordan gjør vi det her annerledes for Game 2? Hva er det vi skal prøve på nytt igjen? Hva takker har du om det som fungerte veldig godt her på seg? Det som fungerte var jo tidlig play, tidlig rotasjoner, men det var jo også litt grann med hvordan teamkomt de hadde i forhold til det også Lions hadde, for Lions hadde jo helt klart en plan, og den planen den lå ikke i den tidlige fasen i spillet, på tross av at de faktisk plutselig kjørte på en kjempedelse litt etter 20 minutter. Men det jeg kan nesten garantere, det er at vi kommer til å se en gangplank på en neste kamp. For det arbeidet som Dips gjorde i å få snudd den kampen der om til en knusende seier, det tror jeg man ikke skal undervurdere. Man kan stille spørsmål om Sivir kontra Gangplank. Hva er det egentlig de bør banne ut? Nemlig. Kanskje litt vel... Vi har vel ikke sett Sivir banne så mye de siste kampene eller finalene som vi har sett spilt rundt omkring. Nå kom det. Twitch-set, dere trenger popcorn. Jeg vet dere ønsker å springe og lage litt. Om ikke springer på butikken. Å nei, det er søndag. Det stemmer det. Vi tar en kort pause før vi kommer tilbake med kamp nummer to i serien. 1-0 allerede for Dipsy og Lions. De søker seg mot å ta 3 poeng første runde mot 1 av favorittene. Vi er tilbake om litt.